De er borte fra familie. Du, i ungdomsen mistet oss en del venner. Fra I 1965 kom Nils Ole Oftebro inn på Statens teaterhøyskole og har vært skuespiller siden. I januar han aktuell i sesong 2 av thrillerserien Mammon. Men det liten tvil om at skuespilleryrket har sin pris. Ta mye tid, ta mange kvelder. De er borte fra familie. Du, i ungdomsen mistet oss en del venner, fordi du kunne aldri gå på festen, du kunne aldri gjøre sånn, for du kom alltid senere enn alt. Så, og hvis du filmer, så bor du vekk i måneder av gangen, enten i Nord-Norge eller i Sverige eller ute i skauen eller et eller annet sted. Så i den forstand så det en slags sjømannsyrke. Har du offret mye? Nei, jeg har ikke offret så mye. Jeg synes jeg har fått igjen mer enn jeg har offret. Det synes jeg absolutt. Men noe, det ikke jeg som offret så mye, men jeg tror de som da lever rundt deg, det de som offrer litt. De stiller opp mange kvelder og passer barn, og hvis de koner, og barna går ofte og legger seg uten far.